Ok, min sikkert spark til koppen 2018. Jeg er med å arrangere, så la oss bare begynne. 2x2. Jeg kommer til å bruke en old plastic dine 2x2. Jeg hadde likt å forbedre ender average fra 227 til sub 2. 3x3. Jeg kommer til å bruke en cubical Valkem, og jeg hadde likt å få en sub 10 average og slå singelen min, så sub 8,9. OH, MF3RS 2M, sub 18 average, sub 15 single. Feet, MF3RS 1M, N13 average, sub 1 single. 4x4, Wuchu AM, Petty Cubicle, sub 40 average, sub 35 single kanskje. Wuchu AM, altså 5x5, Wuchu AM, Petty Cubicle, og sub 1,20 average, sub 1,17 single, vet ikke. Scube, X-Men Wingy, sub 5 average, sub 4 single kanskje. Har ikke hatt Scube. Pyrowings, X-Men Bell, sub 5 average, sub 3,85 single. Har ikke hatt Pyro heller på lenge. Square One, min main er ødelagt, så forhåpentligvis kan jeg få en bit til den. Og hvis ikke, bruker jeg en Chi fra The Cubicle, en, ja, men Volt MS i utgangspunktet. Jeg vet ikke, sub 12 average kanskje, nei, sub 13 average og sub 10 single. Jeg har kjøpt skoene på lenge. Og klokk, linge og klokk med magnetiske pins, og jeg har lykt å få en sub 11 average og sub 10 single. Ja, så det var da en kjapp video på mine mains and goals for Arctic Open 2018, som er den 10. til februar. Og jeg er med å arrangere denne konkurransen, så ja, snakkes neste video, og ha det bra.